saken. Datatilsynet har jo nå satt i gang gransking av et britisk selskap etter NRKs avsløringer om salg av posisjonsdata fra mobiltelefoner. Det er nemlig sånn at apper på telefonen din har posisjonsdata som avslører bevegelsene dine, for eksempel at du har vært på sykehus eller krisesenter, eller at du har vært innom noen du kanskje ikke skulle vært hos. Disse dataene skal jo være anonyme, men NRKs journalister viste at det er lett å finne frem til enkeltpersoner på bakgrunn av informasjon som de kjøpte fra 140 000 mobiltelefoner. Dette er ubehagelig, mener pasient- og brukerombud i Oslo, Annelise Christensen. Det har et omfang som overrasker meg. Jeg synes det er urovekkende hvor mye informasjon man kan hente ut. Jeg føler meg fryktelig naiv når jeg sitter og ser på det dere har funnet fram til. Det sa altså pasient- og brukerombudet i Oslo. Spørsmålet til panelet, har dere slettet noen apper etter NRKs avsløringer?